Jeg skal prøve å si litt om bioinformatikk, hva det for noe, og vise noen eksempler på hva man kan gjøre med bioinformatikk, og hva slags metoder og verktøy vi har. Ta frem noen av de mer dominerende eller nyskapende ting som man har. Og bioinformatikk jo, kan vi si, en bruk av matematikk og statistikk og datamaskiner, datateknikk, for å sammen og til å bruke for å prosessere og tolke og prøve å forstå da, biologiske data, hovedsakelig kanskje molekylære biologiske data. Så dette jo et veldig interdisciplinært felt, hvor vi har matte og statistikk og data på den ene siden, og så har du medisin og biologi på den andre siden. Og man kan jobbe med bioinformatikk på veldig mange områder i biologien og medisinen, og på veldig mange nivåer, fra DNA, RNA, proteinmolekyler, hvor vi kan gjøre veldig mye med genomer, predikere gener, og annotere genomer, som vi snakker om. Vi kan gjøre mye på RNA-nivå med å se på transkripter og hva som analyserer uttrykk av gener. Dette har jo for noen år siden så var jo mikromatriser kanskje veldig fremme i bildet med hvor mye av det blir gjort med det. Men nå har vi i stor grad gått over til mer sekvensbaserte metoder, sekvenseringsbaserte metoder. Og man kan også gjøre strukturbiologi, både på RNA og på protein, og alt dette så kommer bioinformatikken inn. På proteiner så kan vi både predikere strukturer, og vi kan designe molekyler som kanskje kan bli et legemidler. Vi kan jobbe oss oppover på cellenivå. Man kan til viss grad simulere celler, hvordan noen av prosessene i hvert fall fungerer. Man kan gå opp på individ og populasjon og hele biosfærenivået, se på varianter av gener som finnes i populasjoner, og opp til metagenomikk, som det ble snakket om tidligere i dag. Og bioinformatikken drives jo veldig stor grad av teknologi, av sånn som røntgenkrystallografi var jo noen av de tidligste teknologiene hvor bioinformatikken kom inn med prediksjon av, eller hvordan man kunne beregne proteinstrukturene. Vi har masse spekk hvor man må ha metoder for å for eksempel finne ut hvilke proteiner det kan være man har observert med masse spekk tometien. Mikromatriser som var, har vært i en periode har vært veldig mye brukt. Der har man, når de kom, så har man utviklet metoder for å analysere det, og det tar gjerne litt tid etter teknologien kommer før den metoden og bioinformatikken knyttet til den teknologien har blitt moden nok. Så kanskje først når mikromatrisene begynte å bli litt utdatert, så begynte bioinformatikkmetoden å bli veldig modne. Men det som kanskje mest har dominert da, jo sekvensering. Sanger sekvensering først, og så nå de siste 8-10 årene kanskje de nye sekvenseringsmetodene. Neste generasjons sekvensering, dyp sekvensering. Så det jo ganske fascinerende å se utviklingen der. Så når jeg begynte som PhD-student for ca. 20 år siden, så satt man fremdeles og leste av geler og tastet inn A, C, G, T på tastatur-PC-en. Og det er jo så ufattelig nå, når man raser gjennom milliarder av baser som bare kommer strømmen inn.
Og I bioinformatikken så har vi jo den domineres det kanskje to ting som det viktigste I bioinformatikken og det verktøyene som kan være alt fra en formel, et metode, et program eller en algoritme på den ene siden, og så har vi databasene på den andre siden, hvor vi har samlet eksperimentelle data som godt håndtert og organisert på en ordentlig måte. Og sammen så kan databaser og verktøy gi oss veldig mye. Og det bioinformatikk jo et metodefag som grunnleggende å komme inn I mange sammenhenger. Og metoder jo veldig viktige på mange måter, og en av måter å se det på jo dette en graf som viser de 100 mest siterte vitenskapelige artiklene gjennom tidene, og disse domineres totalt av metodeartikler. Og sånn som mest siterte bioinformatikkartikkelen, det en artikkel om CLUSTAL-W, som et program for å clustre, eller unnskyld, for å lage flersekvenssammenstillinger. Og vi har også noe som heter CLUSTAL-X, som en ny versjon av det samme programmet. Og vi har BLAST, to forskjellige versjoner av det samme programmet der også, som også noen av de aller mest siterte artiklene I verden. Og et par andre mer statistiske metoder og fylogenetiske metoder. Så det viser at dette noe som veldig mange bruker I biologisk forskning, og som da ofte blir sitert. Så skal jeg vise en del forskjellige eksempler da, på det som jeg synes kanskje de viktigste bidragene I bioinformatikken. Og PubMed, for eksempel, bare litteraturdatabasen PubMed, jo egentlig en veldig viktig database, hvor vi har informasjon om biologiske og medisinske fenomener, og det jo en viktig form for bioinformatikk der, og man kan trekke veldig mye data, også molekylære ting ut fra PubMed. Og så har vi dette med, kanskje noe av det enkleste jo dette med å annotere genomer, hvis man har en sekvens eller en genom, et helt genom for den saks skyld, så ønsker man jo å finne genene der. Og I begynnelsen så gjorde man dette på enkeltgener, og prøve å finne hvor det genene starter og slutter hen, og prøve å identifisere disse forskjellige mønstrene, hvor forskjellige faktorer binder seg. Så man har jo metoder nå da, som kan annotere hele genomer I løpet av minutter, så kan man sette på informasjon om hvor forskjellige gener sannsynligvis befinner seg, hva slags type gen det og gjør veldig mye av dette helt automatisk, selv på hele eukaryote genomer. Det selvfølgelig ikke helt perfekt, men man kommer veldig langt I hvert fall med det. Noe av det som har kommet på det området for en del år siden, var dette med genontologier, hvor man prøver å lage en mer systematisk måte å sette navn på de forskjellige begrepene innenfor biologien, og hvordan man skal karakterisere genene. Så man fant ut at man kunne ha tre forskjellige såkalte domener, da, hvor man har både lokaliseringen I cellen til et gen, hva slags biologisk prosess det involvert I, og hva slags mer sånn biokjemisk funksjon det har.
Og så laget man et veldig godt system for det, et hierarkisk system for det, som, alle, som man kan karakterisere alle genene I. Og det har vært en veldig nyttig for det at man har en mer sånn, ordentlig systematisk måte å karakterisere genene på, og det gjør det lettere å sammenligne på tvers av organismer. Man kan gruppere gener I grupper og så videre, og gjøre analyser på de, I stedet for å se bare på enkelt gener. Og så har man laget databaser av veldig mye forskjellige, blant annet for eksempel dette som heter proteinbindingsseter, transkripsjonsfaktorer, hvor de binder hen på, på genomet. Det et veldig nyttig og viktig prosjekt. Tidligere var, så var det en database med Transfac som ble brukt til dette, men den var kommersiell og ikke tilgjengelig for alle, så nå det, ble det dannet noe som heter Jasper, som erstatter dette og som helt åpent. Og mange kan også studere, man kan studere interaksjoner og nettverk mellom gener. For eksempel disse, å se på disse bindingsmønstrene til proteiner, så kan man, og så ser man på hvilke proteiner som har de samme bindingsmønstrene, for eksempel, så kan man gruppere de og sette de sammen I nettverk, hvor man kan se mer på interaksjoner mellom proteiner eller gener, og få liksom en mer overblikk over hvordan tingene fungerer. Og man kan også samle proteiner I disse proteinmotivene I databaser. PFAM et eksempel på det. Det, som, det verktøyet som kanskje flest har vært borte jo BLAST, som et verktøy for å søke I en database med proteiner eller DNA for å finne sekvenser som, som ligner på en gitt sekvens. Og det brukes jo vanvittig mye. Og det fremdeles et veldig nyttig verktøy. Det en av de virkelig klassikerne, da, kan man si, innenfor bioinformatikk. Og sammen med sekvenssammenstillinger, både to og flere sekvenser setter man jo sammen da til en sånn sammenstilling, og det jo det som dette CLUSTAL-W-programmet blant annet, som var et av de mest siterte verktøyene, kan gjøre. Og man kan, dette utgangspunktet for veldig mange mer evolusjonære studier, og man kan nå sette sammen tusenvis av, altså man kan danne sammenstillinger av tusenvis av sekvenser fra tusenvis av organismer. Og det nødvendig hvis man skal lage store fylogenier, sånn som her, hvor man har tatt insekter. Man har sett på nesten 1500 proteinkodende gener I alle disse insektene og laget en fylogeni for hele dette. Og det en enorm beregning hvor vi bruker disse fylgenetiske rekonstruksjonsprogrammene som det kreves det veldig mye regnekraft til å gjøre. Også på struktursiden det veldig mye store beregninger som kan gjøres. Man kan predikere struktur til proteiner ved å se på, særlig hvis man finner sekvenser som har en kjent struktur, hvis man finner en sekvens som ligner på det man interessert I, så kan man I stor grad modellere I hvert fall den grove strukturen på, på en ny aminosyresekvens, for eksempel. Og man kan også bruke dette til å designe et struktur, altså man kan prøve å lage en aminosyresekvens som folder seg til en sånn ønsket struktur, da, romlig struktur.
Og der det en database igjen som veldig viktig, og det PDB-databasen, Protein Data Bank, som også en av de store klassiske databasene som, som inneholder veldig mye viktig informasjon om proteinstruktur og struktur til RNA og DNA likefullt. Man skal ikke se, man må ikke glemme genbank rett og slett og MBL-databasen som jo har vært de som har inneholdt all offentlige sekvenser både på DNA primært på DNA da. Det ble jo etablert i 1982 og har jo vokst voldsomt. Nå det jo snart da en begynner å nærme seg en billion baser, det vel? Totalt sett. Så det, og den, i starten så ble det jo sendt ut bøker med disse sekvensene, så gikk det over på CD-er, og til, så etter hvert så kunne man bare gi opp det. Og denne sliden har jo vært vist før, men jeg kan... Det går stadig nedover. Selv i år så har sekvensen på, nei, prisen på sekvensering falt. Så nå det nesten nedi 1 cent per megabase. Det betyr at hvis man skal sekvensere et humant genom, cirka med 30 gangers coverage, som det kalles, så koster det altså bare 10 000 kroner med de siste dataene her. Og, det og dette vil jo sannsynligvis fortsette. Og det gjør jo at vi kan sekvensere stadig flere, og det blir enda mer data å analysere. Det har skjedd mye på sekvenseringsfronten. I løpet av disse nye sekvenseringsteknologiene slo jo kanskje gjennom rundt 2007, da vi så dette bratte fallet her i prisen. Før her oppe så var det Sanger-sekvensering som var dominerende, og så kom da 454 og Solexa og Illumina og så videre. Som vi ser her. Det er jo også noen nye teknologier som kan se, særlig de som kan sekvensere veldig lenger, mye lenger enn de gamle, som kanskje interessante, men mest kapasitet får man jo her oppe, hvor man har relativt korte sekvenser. Så det blir spennende å se om disse teknologiene her, som kan gi oss lengre sekvenser, hvor gode de blir, og hvor billige og raske de blir. Så siden prisen har falt så mye, så gir det også mulighet for å sekvensere flere genomer. Dette en graf over hvor mange humane genomer som sekvensert. Første humane genomer var vel sannsynligvis genomet til Craig Venter. Så kom vel James Watson her antagelig, og så har vi nå hatt dette 1000 genomprosjektet. Og så det et... Cancer Genome Atlas-prosjekt og et annet prosjekt som vi nå har kommet opp i cirka 60 000 humane genomer som sekvensert. Noen av de bare eksomer, altså ikke hele genomer, men de kodende delene. Og dette da tre forskjellige prediksjoner på hvordan det vil gå videre fremover i tid, og må huske på at det jo bare et visst antall mennesker på jorden her, så vi nærmest jo ganske fort at alle sekvensert hvis de slår til. Så det gir jo veldig mye data å analysere. Og en av de problemstillingene i bioinformatikken som har vært som man har jobbet med i mange, mange år, det jo dette med å sette sammen et genom fra mange korte sekvenser. Når man sekvenserer, så deler man jo, kutter man jo først DNA opp i småbiter.
Og det jo, høres jo litt dumt ut, men det jo nødvendig for å kunne få det sekvensert. Men så har man da, setter man igjen med biter på bare noen få hundre baser, så man må putsle stammen igjen. Og dette som på engelsk kalles for genome assembly, eller på norsk kanskje genomsammensetning, det har jo lenge vært en stor oppgave I bioinformatikken. Og en annen teknologi hvor man også bruker sekvensering jo RNA-seq, hvor man kan måle uttrykket da, mer digitalt enn man gjør med microarrayer. Og da en av oppgavene å ta disse korte sekvensene man får ut, og så mapper de mot den humane referansesekvensen. Og det også noe som som man gjør veldig mye. Og så kan man gå videre med det for å analysere genuttrykkene. Og så har man dette med å identifisere genvariantene når man har sekvensert et nytt individs genom. Så det ikke trivielt å få ut hva som egentlig skiller det individets genom fra andres, eller fra referansesekvensen. Og vi gjør en lang prosedyr der for å få det ut med rimelig sikkerhet. Og så skal man jo prøve å finne ut hva disse variantene betyr, og som Kristin Halvorsen var inne på, så det jo ikke... Så det veldig langt fra trivielt å si så veldig mye om det, selv om man kjenner de variantene som til stede. Men man har veldig gode verktøy nå for å se på varianter og se på gener og hvor de ligger hen på genomet. Og det visualisere informasjonen gjennom en sånn genome browser som jeg viser her, det jo også en veldig viktig del av bioinformatikken. Og etter hvert så det sånn at man kan gjøre veldig mye av analysen på web. Du har for eksempel noe som heter Galaxy, hvor man kan gjøre alle analysene. Man kan hente inn data, analysere, visualisere og så videre. Og ha et godt system for det. Yes, det var det. Tusen takk.